guys, welcome back to my channel. Det lyset i taket er så, liksom, hadde vært sånn. Nei. I dag så skal jeg nemlig, klokka er snart 3:30, det er 20. november, og jeg fant ut sånn, ok, jeg bor alene, det er snart jul, hva gjør jeg? Og da tenker jeg sånn, jeg i år skal jeg starte mitt liv. Jeg har jo liksom, jeg har flyttet ut, ja, sagt det 5 ganger. Med det så kommer det at, ok, jeg må feire så å si jul alene, holdt jeg på å si. Jeg skal feire jul hjemme, jeg skal sove hjemme fra lille julaften, håper jeg. Men, før det da, hva skal jeg gjøre hele adventsdagen, holdt jeg på å si, hva skal jeg gjøre? Som dere ser, det er jo veldig lite jul her, og sånn har det ikke tenkt å bli. Fordi jeg skal nemlig ta tak i dette her problemet av meg, og så skal jeg stikke og kjøpe julestash. Fordi, altså, jeg har tenkt sånn, nei, jeg kommer ikke til å pynte etter jul. Men så tenker jeg sånn, men hallo, det er hjemmet ditt. Skal du ikke pynte etter jul, eller? Nå er jeg tenkt å gjøre meg klar, for jeg skal til Horten og møte venninna mi Sille, og vi skal til byen og kjøpe julestash. Greia er nå at jeg har blitt så bleik, så jeg må bruke den lyseste foundation jeg har, og det er den her fra Estée Lauder, og den er så ræva. For lys, eller? Hva tenker vi? Nå har jeg sminket meg, og jeg har ikke sminket meg med sånne her lepper på, aldri, på sikkert et år eller noe. Jeg vet ikke, jeg er ikke typen til å liksom sminke meg sånn guselig mye. I'm like, I'm quite happy with it, you know? It's not that hit or miss, I guess it never miss. Nå skal jeg bare fikse meg ferdig, og så kjøper vi. Jeg vet ikke hvorfor jeg sminket meg nå. Jeg tror jeg bare følte at jeg måtte, jeg vet ikke. Jeg tror jeg bare hadde veldig lyst til det i dag. Pookie, pookie, pookie. Nå er jeg så lurer liksom på hva det jeg gjør med livet mitt, sånn seriøst liksom. Ok, so this is my outfit for like today. Kaboom. I guess it never miss. Nå ser jeg ut som, hey guys, I'm like gray and shit. Kan jeg slutte å snakke engelsk? Det er dritirriterende. I hvert fall for dere, sikkert. Nei, gud, jeg tror jeg bare snakker med dere når jeg er på veg. Outfit. Jeg ser ut som en skater eller noe dritt. Lue, junkyard, genser, ganske sikker på det, junkyard, jakke, junkyard, bukse, junkyard, sko, junkyard. Wow. Nå har jeg kommet snart og holdt på. Han er party, ja. Du kjenner meg! Nei, snakker jeg. Ut på tur, aldri tur. Bye. Og nå er vi tilbake med Sillecam. Skal vi på litt juleshopping? Hva innebærer juleshoppingen? Og så skal vi spise på litt restaurant. Vi kommer tilbake! Ha det! Åh, han sier så søt du er nå. Ikke flørt. Nei, jeg prøver bare å få en bra sånn... Nå går vi litt her. Åh, du vet, du er i Horten! Finner du noen bra hemmeligheter? Ja, en av de deler er bra. Andre er sånn... Kan du ikke kjøpe deg en sånn her da? Var ikke den her fiffi da? Hva med denne? Ser du fremtiden din i denne spådomskula? Du, jeg tror jeg må hjem. Ja, det er jo mye å velge her, for å si sånn. Jeg vil bare si at jeg har hvertfall funnet julegaven til deg. Jeg har aldri brukt den. Nei, ok. Jeg må bare se litt på meg selv her. Der ja. Hva står det på den da? Life is what happens while you're busy making other plans. Vær så god. De her lukter jo... Åja, det var litt her da. Hva med en sånn da? Var ikke den litt fiffig? Skjønner ikke deg å ha det. Sånn snow spray ta på vinduet, det er kult. Nei, kult det er sånn. Ja, det... Sånn små nødvendig. Hetta di er jo... Den var jo litt... Mary da. Nei, den var fin. 50% og greier. Da blir det 279 for to. Jeg er ganske høy. Jeg henger sånn på døra. Ja, gjør det. Hva med en kubbe? Der. Stubbe, kubbe. Jeg vet ikke. Så jeg har to disappoint you guys. Må skuffe dere litt. Kameraet gikk tom på strøm i går. Så skal vi bare late som at det her er i går. Hei, nå har jeg nettopp kommet tilbake fra... Jeg kan vise hva jeg har kjøpt, siden jeg vet at man kommer til å spørre om det, så da... Just gonna do it. Jeg har klikket på meg selv om engelsen. Først da, så kjøpte jeg de her. Nille eller et eller annet.
noen sånne øredobber, fordi jeg har trengt sånne hoops. Og så kjøpte jeg den her plata, og dette lyset her. Jeg vet ikke, det lukter i hvert fall dritgodt, så det lyset. Så kjøpte jeg den her, hvis den bare kan gå. Det er en, ladbar sånn lighter. Jeg kjøpte jo det dummeste, og det var en disco-pære, men den var sykt fet, så jeg tenker sånn, why not? Vi kan prøve den. Okay, you guys, are you ready for a big reveal? Oh, yeah. This is my party room, you guys. Åh, slutt. Så det her jeg skal chille når jeg disco. Kan jeg bare smelle opp denne lampa? Så blir det disco her. Jeg må fise opp. Åh. Si fra hvis noen vil komme på disco. Jeg har åpent hver dag fra aldri. Vanlig kjøpte. Jeg kjøpte to sånne puter. Helt vanlige, de, akkurat like de jeg har på en måte. I sofaen, bare i rød. En stikkontakt. Og LED-lys til å enten ha på et juletre jeg skal ha, eller ute på verandaen. Og jeg tror det var det jeg kjøpte egentlig. Så det var ikke så sykt mye jeg har kjøpt, men du vet, jo mer du kjøper, jo dyrere blir det, så det blir litt penger. Så det her er nok det jeg har på denne vloggen. Jeg håper dere likte den, og ikke fikk helt epilepsianfall for det lyset her, fordi det hadde jeg fått hvis jeg hadde hatt epilepsi. Helt sikkert. Håper ikke jeg krenker noe med epilepsi nå, for det er ikke meningen. Klokka er i hvert fall kvart på ett, så jeg tenker egentlig nå å begynne å redigere denne vloggen her, og bli ferdig med den, og så skal jeg legge meg. Thanks for watching, guys. Love you. Jeg får ditt super duper klær der, og jeg er veldig fornøyd. Veldig fornøyd med all den gode responsen dere gir meg nå, siden jeg har på en måte mitt comeback nå. Så nå er jeg veldig sånn, nå skal jeg laste opp hver uke. Skal prøve så godt jeg kan. Vet ikke hva som kommer til å skje videre og sånn, på grunn av det er noen endringer som skjer i livet mitt, så må jeg liksom tilpasse det. Ja, tusen takk for at du så på denne vloggen, og så snakker vi i min neste. Bye!